Hel, der så si for hel, de lander fra hele, for i bagen alt fra hel. I hånden står det sted, oppsikten til hei på så små siden og se, og så hel, og si bønsjån, jeg oppsik alle. Hei, ja. Lakk. Hei, okay. Oh, what the hell? Go. Whoa. Bugger. Huh? No. La cara. Ano. Oh. Tre. Whoa. What? On ira. Je repars de je ne prends pas pour de l'urgence. Il a eu une phase de la défaite dans ma vie. Je crois que ça va être